I jula er det varme, i jula er det vind, i jula er det ofte at det bringer. Han nettopp sliter å løse, og lagt meg under dyna. Da hører jeg leven fra fjøset, og så torna det og lyna. Så kommer det inn et vesen, som ligner på et skrøm. Men jeg trodde jeg hadde sovna, at det der var noe jeg drømte. Men vesenet visste jeg var en fra brannvesenet. Og han kunne da fortelle at fjøset brann jo ned. I tillegg var det sånn at stua sto i fare. For å få til tiden òg, men vi held på det vi klarer. I jula er det varme, i jula er det vind. I jula er det ofte at det brenner. Så lurte han på om jeg hadde tenkt å stå opp eller ikke. Du slipper nok tenne opp, sa han, med opptenningsbrikke. For øvrig er det ulmebrann i alle ytterveggene. Du gjør noe som du vil, men vi har nå satt opp stegene. Så lå jeg der og tenkte og tenkte, og så ploppa jeg vel tå. For jeg hadde ti en karsk om kvelden og en vodka etterpå. Før jeg at jeg la meg, altså, trekk aldri deg på senga. Men da jeg våkner, skjønner de, så ligger jeg opp i enga. I jula er det varme, i jula er det vind. I jula er det ofte at det brenner. De har båret meg opp i enga, for de trodde at jeg var røykforgifta. Så var det en som spurte, tror du standen er stifta? Det var politien, sjø. Han har kommet hjem nå da. Men jeg sa jeg var urin og ikke skjønte hva de sa. Så ble han kjørt til sykehuset, klokka var da sju. Og der kom det en journalist og spurte om intervju. Deres majestet, sånn, hvordan ble de klein? Da skjønte jeg han forveksla meg med en annen engel. Da skulle de sett personalet, de fikk fart på fotene. Jeg ligner jo ikke kong Harald, jeg, men jeg var nå med på notene. Og ble trilla over til et digert enerom. Og fyrstelig traktert helt til dronning Sonja kom. Men før huset kom finansministeren på besøk. Og vi justerte overføringene til grisgrendte strøk. Og bestemte at ved gårdsbrann grasranken ganges opp med to. Og så skulle NRK spille mye med julevo. Å herre, det var sangen om den gangen da det brann. Men det er lite sannsynlig at den er sann.